Stavanger, the most beautiful city in Norway. Stavanger får mye sol i dag. Først ut på kvelden skyer det til. For morgendagen skal være fullstendig overskyet. Men det skal ikke komme regn i morgen heller. Og så skal solen komme tilbake. Temperaturen både i dag og de to nærmeste dagene blir 15 grader, så det er ikke akkurat sommertemperaturer da. Sett på en byggtørker og så sitt foran den utendørs. Eller fyre opp en grill og sitte nærme den, så går det kanskje. Det har blitt kjøligere i Spania også, men jeg tror ikke det er noen som klager der. For der kommer det hetebølge i neste uke, så det er jo bare velkommen med en liten pause i varmen. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul.